Sånn at alle har skjønt den oppgaven. Sant? Det er en helt vanlig gruppeoppgave. Og så skal dere oppdatere tabell 4 igjen. Med alle forutsetningene sånn som man står på denne siden. Bare at marginalkostnadene er 20. I reiser på dagtid, og pris per reise er 22 på dagtid. Og så oppdaterer dere og beregner da optimale priser og forklarer det. Da er det neste figur. Todelte tariffer. Det er også et element av det å drive en sånn tariffpolitikk, hvor vi da har en hovedfigur, tar figuren med en gang, så forstyrrer du 4.15. Da er det, for å ta det helt praktiske caset, står vi overfor en utbyggingen av en boligzone rett utenfor København. De lager et nytt luksusområde like utenfor København. Så velger de, samtidig som de legger ut tomtene, så velger de å investere i kollektivtransport, som er bane. Så det blir tog gående fra dette nye boligområdet inn til sentrum av København. Så legger de opp helt fra starten det som er såkalte todelte tariffer. Alle som kjøper tomt får akkurat det samme som ved å legge inn elektrisitet. De må betale for kostnadene på å legge denne banen inn til sentrum. Så dekker de faste kostnadene gjennom prisen på den tomta når vi skal bygge. Akkurat sånn som vi gjør når vi skal bygge et nytt hus, så betaler vi en fast sats for å få lagt inn elektrisitet. Det gjorde de også her når de skulle legge inn kollektivtransport. De rett og slett finansierte det gjennom det å legge ut tomtene. Og at dette var en bane som var dedisert til dette boområdet, gikk rett derfra, smukk rett til sentrum. Faste kostnadene dekkes da gjennom en fast avgift på tilknytning. Så går vi til denne figuren. Todelte tariffer, det betyr nå at du betaler de faste kostnadene som en fast tariff, som er en inngangsbillett til det å kunne benytte banen. Så når du kjøper en bolig i denne zonen, så betaler du samtidig for aksess til å bruke banen. Og så dekker du da bare de variable kostnadene ved enkeltbillett. La oss se hvordan det ser ut i denne figuren. Og hvorfor todelte tariffer har noen gode egenskaper. Hvis vi har etterspørselen E etter kollektivtransport, så har vi marginalkost, som er C-derivert, som da er den nederste linja, som starter P-marginalkost. Det er de marginalkostnadene på det å drive dette togselskapet. Med de faste kostnadene så får du da C med strek over, som er fallende gjennomsnittskostnader. Så her er det stordriftsfordeler. Ja. Og det er typisk for et selskap som skriver togtrafikk. Fallende gjennomsnittskostnader. Hvis du nå skulle praktisere kostnadsdekning, sånn at de skulle betale tariffer
som dekker alle kostnadene, så ville prisen være PGK, som en gjennomsnittskostnad, og trafikken ville være XGK. Da betaler du marginalkostnadene, arealet B, samlet, så betaler du de faste kostnadene, arealet A. Hva er nå problemet med dette? Da avviker du fra marginalkostnadsprising, så får du tape trekanten D, for hvis du skulle prise etter marginalkost, så skulle prisen være lavere, der hvor etterspørselskurven skjærer marginalkostnadskurven, det er i XMK, med pris PMK. Da øker du betalingen med arealet C, og så får du også inn betalingen arealet B. Så med marginalkostnadsprising så øker trafikken, taksten går ned, og så høster du inn igjen det samfunnsøkonomiske tapet som er arealet D når du priser med full kostnadsdekning. Hvordan kan du nå lage et system som gjør at du både marginalkostnadsprising og får dekket areal A? Det de gjorde utenfor København. For hvis du nå sier at du betaler en fast avgift, fast tariff, arealet A, da du dekker de faste kostnadene, så priser du lik marginalkostnaden, PMK, så blir trafikken XMK, og så har du ikke lenger det samfunnsøkonomiske tapet D. Så tar du dette som en tilkoblingstariff, så betaler du A, og så priser du lik marginalkost. Da har du to delte tariffer som gir deg ingen samfunnsøkonomiske tap tilsvarende det. For skulle du prise i denne København-case til å dekke alle kostnadene gjennom prisen på toget, så ville prisen bli PGK, volumet XGK, og det samfunnsøkonomiske tapet arealet D. Ved å introdusere todelte tariffer, en fast tilknytningsavgift A, priser lik marginalkost, så har du delt tariffen i to, da har du hentet inn igjen tapet. Ser dere det? Da deler du tariffen i to. På elektrisitet så gjør vi det i dag. Mens på kollektivtransport er det unntak på å gjøre. Sånn at denne koblingen er et unntak. Men mange har prøvd å lage årskort. Årskort på tog, så gir det en tilgang. Så betaler du da et årskort, og så betaler du lavere pris, gitt at du har årskortet. Så det er mange eksperimenter på takster i nærheten av det som er todelte tariffer. Hæ? Da lander vi feltet prisdifferensiering. To delte tariffer, og så runder vi det og glir over i neste del av pristeorien, for vi fortsetter pristeorien, og det er nå eksterne virkninger. Da er vi kommet inn
i det som är då kapitel 5, alltså delblock 5, som är externa effekter i transportmarknaden. Vad menas nå med externa virkningar? Externa effekter är bieffekter enten av produktion eller konsum som berör andra bedrifter eller konsumenter positivt eller negativt. Och dersom vi kvantificerar och i kronor och öre externa effekter, och det gör vi, så kallar vi det för externa kostnader. Då är det kostnader på lika linje med kostnaderna i bedrifterna. Bara det att de virker externt, att de uppstår som bieffekter av en produktion eller ett konsum. De klassiska exemplen på externa virkningar, det är trängsel och köer i alla marknader, enten det är köer i byar, köer på bussen, köer i hamnarna, köer på terminalerna, köer på flygplatserna, så är förståelsen av kö att detta är en extern effekt hvor brukarna som melder sig i köen skapar en bieffekt för alla de andra som kommer bak som du inte tar hänsyn till själv. Då är en sideeffekt av att du melder dig ett sted och det dannes kö, och sideeffekten att du påverkar någon andra som är bak dig i kön, som därvid förlänger väntetid. Och den är extern för att du har ingen grund till att ta hänsyn till den. När du bor på Nesodden eller Nesa i Oslo och ska in till centrum på jobb och du melder dig i kön, så tänker inte du på att alla de som då kommer bak dig får lite längre restid. Då tänker du bara på dig själv, hur den kommer fortast möjligt till byn. Och när du reser på flygplatsen, kommer i en kö, så tänker inte du på att åh, där är det någon andra bak mig som har väntat lite längre. Då tänker du bara på hur den kommer du fortast möjligt fram. Och du tänker bara på rekkefølgen. Så då är kö, det är i en transportekonomisk kode, det är alltid en extern kostnad, och vi snackar alltid om optimala köer. Vi ska inte fjärna köerna, vi ska finna optimala köer, och det gör vi med att internalisera de externa kökostnaderna så att de blir ivaretatt i den ekonomiska transaktionen. Ja, en gång till. Det gör vi ved att internalisera de externa kostnaderna så att i de ekonomiska transaktionerna så har du då incitiv till att ta hänsyn till det, för du betalar för det. En rösttidsavgift är en internaliserad extern kostnad på let efter att finna optimala köer. Riktig rösttidsavgift, det är att fjärna köen, men det är att skapa en optimal kö. Hur kan olycka tolkas som en extern kostnad? När du sätter dig i bilen och ska köra, så vet du att du har försäkrat bilen. Så den är allerede internaliserat med en försäkring. Men när olyckor uppstår, så är det en hel räcka andra kostnader du inte betalar för genom försäkring. Därvid är alla sideeffekter
på det du ikke har forsikret deg for, som oppstår ved ulykker, som genererer bieffekter som koster noe. Du kjører på noen andre fotgjenger. Du lager skade mot noen andre. Du påfører kostnader via helsevesenet. Det er da eksterne kostnader i forhold til det at du ikke betaler for det når du velger din økonomiske atferd. Sideeffekten er det du ikke betaler for. Men skader på bil, det er internalisert gjennom forsikringspremien. Så det er da ikke å forstå som en ekstern kostnad, fordi den er allerede internalisert. Så er det helseproblem fra trafikk i byene. Det er også nå i norske byer blitt en høy ekstern kostnad, slik at enkelte byer i enkelte perioder kan ha bortimot forbud mot å kjøre inn. Da går det på helse. Andre miljø- og klimaproblem er det at når du kjører bil eller fly, så bruker da flyet eller bilen drivstoff. Det genererer en CO2-effekt som er med på å generere deler av klimaproblemet. Det er også en ekstern kostnad. Den delen av veislitasjen som du ikke betaler for, og da tenker jeg på tungtrafikken, og nå er det nettopp kommet nye analyser som slår fast at nesten all slitasje på veiene som gjør at det blir dumper og humper og at veien får dype spor, den genereres av tungtrafikken. Og hvis ikke da tungtrafikken betaler for seg på den slitasjen, så påfører han ulempene når du kommer der med motorsykkel og skal skeine rundt på dårlige veier med hull i asfalten som er laget av tungtrafikken. Det er da en ekstern kostnad som ikke er internalisert i den avgiftsbelastning som tungtrafikken har. I det norske transportsystemet så forsøker vi å nærme oss alle de viktigste eksterne effekter med å internalisere det, med å beregne eksterne kostnader og ilegge avgifter, enten gjennom bensinavgifter, dieselavgifter eller rushtidsavgifter. Så når vi betaler våre avgifter, så er det eksterne ulykkeskostnader, eksterne helsekostnader i byene, eksterne miljø- og klimaproblem og ekstern slitasjeproblem som internaliseres gjennom avgiftene. Hva forteller det oss fra pristeorien? Da kommer det en ny figur. Som er figur 5.1. La oss nå begynne med et trafikkmarked som da har en etterspørselsfunksjon og det som er en privatøkonomisk marginalkostnadskurve, P C-derivert. Dersom vi nå overlater til markedet og det er virksom konkurranse, så blir prisen P privat, volumet X privat. Ja. Der hvor marginalkostnadskurven skjærer etterspørselskurven, der finner du pris, volum. Så er nå spørsmålet. Hvis jeg da legger til de
eksterne marginalkostnadene. Jeg kvantifiserer kø, ulykker, miljø, slitasje, rubbel og bit. Så beregner jeg det, og så summerer jeg P marginalkost med ekstern marginalkost. Jeg summerer de to marginalkostnadskurvene, den ene privat, den andre ekstern. Så finner jeg da den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven, SC derivert. Nå er det da sånn at hvis jeg leter etter optimale priser, så skal jeg nøyaktig sette prisen lik P optimum. Da får jeg et lavere volum, transport X optimum, og så er avgiften nøyaktig differansen mellom privat marginalkost og P optimum. Hvis den avgiften da internaliseres som en avgift på brukerne, så får du korrigert for imperfeksjoner i markedet med å internalisere de eksterne kostnadene ved hjelp av avgifter, og du går fra en produksjon som er for høy, en pris som er for lav, til det som er den samfunnsøkonomiske riktige prisen, P-opt og X-opt. Det er læreboka på å internalisere alle eksterne virkningene i markedet. Jeg tror det å skjønne figuren er kanskje litt lettere, og matematikken går som følge. Neste. Nå er dere blitt litt fortrolige med denne verden. Begynner vi øverst? Skal jeg forstå det? Ja. Helt øverst, ja. Nå gjør vi akkurat det samme som sist. Vi skal finne produsentoverskuddet. Hva er det? Det er da px gange x minus de samfunnsøkonomiske kostnadene. Og det er nå delt i px gange x, og det er formel 5-3, minus de rent private økonomiske, minus de eksterne kostnadene. Så nå er produsentoverskuddet sånn at vi har fått ett kostnadselement til, som er eksterne kostnader. Så går vi litt lenger ned. Skal vi lete etter optimale priser? Da setter vi summen av konsument- og produsentoverskudd. Det er da formel 5-4. Den summen kaller vi V. Det er da arealet under etterspørselskurven, px dx, minus det du betaler, px gange x, pluss produsentoverskuddet, som er px x, minus det samfunnsøkonomiske kostnadene. Så går du ned 5-4, og nei, den kan bare holde ned. Så er det linje nummer 3. Da fjerner du bare de to leddene midt på, som er like. Og så setter du inn da med at du finner at førsteordensbetingelsen med å derivere den funksjonen i linje 3. Går vi videre.
är då den deriverade av det förstledda minus, och i den formeln över det så ser jag att det har kommit en liten feltryck. Den 5,4 ledd nummer 2 px i den linja där hvor du begynner med å rane px dx, så skal px, den har lurt seg, nå skulle det ikke være noe. Det er bare arealet minus pcx minus ecx, for dere ser at i linja over, så faller px gang x mot px gang x, de to faller vekk. Og det som står igjen da, det er arealet under etterspørselskurven, minus de private økonomiske kostnadene, minus de eksterne kostnadene. Men det rettes opp igjen når den deriveren, for derivert av arealet er px, minus den deriverte av de private marginalkost, minus den deriverte av de eksterne marginalkostnadene, så finner du summa summarum at prisen er nå lik de private økonomiske marginalkostnadene pluss de eksterne marginalkostnadene. Det er da den optimale prisen. Og skal du sette den ut i livet, så må avgiften settes nøyaktig lik den samfunnsøkonomiske marginalkostnaden. Den formelen der er akkurat den samme som den vi hadde i figuren. Ja? Kan du gå tilbake til figuren? For i figuren så har vi da etterspørselskurven px, der hvor den skjærer den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven, der hadde vi optimale priser. Ja. SC-derivert skjærer etterspørselskurven i p-opt ved volumet x-optimum. Ja. Så det analytiske ga oss pris lik samfunnsøkonomiske marginalkost. Og i denne figuren så er det skjæringen mellom etterspørselskurven og den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven. Og avgiften er da den eksterne marginalkostnaden. Legg merke til at det er ekstern marginalkostnad. Det er prisprinsipp i det norske systemet innenfor transportfaget. Også EU forsøker å følge det. Neste. Og så neste. Så begynner vi med kø. Hva mener vi med eksterne køkostnader? Det er ikke alltid så lett å skjønne som det dere tror. La oss nå se hva vi mener med ekstern kostnad i forhold til kø. Da går vi til tabell 5.3. Nå ser dere for dere en vei som er bygget av ingeniørene, og så kalles det på økonomene, så skal en finne ut hva bør vi gjøre nå for å prise denne veien riktig. Så kommer ingeniøren og forteller, hvis det går 200 kjøretøy, den øverste linjen, da er økt reisetid per bil, per engelsk mil, ved at antall kjørebøy per time øker med ett, 0,04 sekunder. Da er det nesten fri bane, og du genererer veldig lite ekstra reisetid for noen av de andre, og den totale forsinkelsen en ekstra bilist da påfører, det
Det er 200 ganger 0,04 8 sekunder. Det er helt negligibelt. Så begynner det å bygge seg opp. Så går jeg ned til 2400 biler. Da viser ingeniøren at nå begynner det å kokke seg. Kommer det én bil til nå, på marginen, så påfører du alle de andre en økt reisetid på 0,372 sekunder. Så forteller ingeniøren at nå bygger køen seg opp, og ganger du nå 2400 biler med den marginale ekstra reisetiden som hver enkelt får, så får du 0,372. Og da påfører du samlet sett en forsinkelse på 892,8. Hvis jeg går ned til 3000 biler per time, da ser ingeniøren at å søren, denne veien kokker seg helt. Nå går hastigheten ned. Nå kommer det så mange biler at den siste som kommer ekstra nå, den påfører de andre en ekstra kjøretid, for nå kokker det seg, på 1,8 sekund per bil. Ganger du det med 3000, så får du da plutselig 5400 biler sekunder, som betyr at hvis du da som bilist nummer 3001 melder deg i denne køen som en ekstra bilist, vet du hvor mye elendighet du påfører i sum alle de andre? En annen time ekstra. Og det dritter du i. For det er ikke mitt problem. Derved så er problemet at når du bare gjør det, går inn og sier at jeg vil til byen, og så sier du, og det som teller for meg er den gjennomsnittlige reisetiden for meg, men ikke den elendigheten jeg påfører de andre. Her påførte du de en elendighet på halvannen time. Og hvis dette inneholder mange trailere, mange på vei til jobb, mange som er i tjenestebil, som kan fort i en sånn kø, gjennomsnittlig reisekostnad være 200 kroner per time. Hvor mye har du da påført i elendighet målt i kroner og øre? 300 kroner. Det har du skapt av elendighet som nå var bil nummer 301. Og i dette systemet da, hvis du skulle gjøre opp for deg fullt og helt, så skulle du betalt en rushtidsavgift på 300 kroner. For da skal du betale for, på marginen, den elendigheten du påfører alle de andre. Og det rushtidsavgiftet handler om, det er å finne nøyaktig den prisen som gir den optimale køen. Og i stedet for å nå begynne med å gjøre det vanskelig på slutten av dagen, så skal jeg gjøre det litt lekkert for deg med å hoppe rett på en nøkkelfigur som også er typisk bakgrunn for eksamensoppgave. Da går vi videre. Ikke den, men den. Det er en figur dere skal kunne det. Den nederste kurven, som heter P
privata ekonomiska genomsnittskostnader, PC med streck, va? Det är summan av de kostnader du betalar för att resa. Bensin, däckslitage, slitage på bilen, plus din egen resetid, TX. Brukar du i kön, fordi du är mitt under kön, så brukar du gärna nästan en timme i Oslo. Då är det en timme gånger tidskostnaden plus kostnaden på själva resan. Så ser du att kurvan är flat helt fram till du kommer till X1. Då stiger brått. Varför gör ni? Då börjar resetiden att öka, för då är det så många bilar. För X är här antalet bilar per timme som reiser in i detta centret som ger kødannelse. Och så har du en efterspørselskurve på helt ordinært vis, som är den fallende kurven, ja, i generaliserade kostnader. Det är då kostnad plus resekost. Dersom du nå ikke har noen rastidsavgift, så skjærer denne etterspørselskurven, kostnadskurven, i punktet X1. Antallet biler på denne veien er da X1, og det det koster i dette markedet med X1-biler er da P1. Det inneholder da både reisetiden, målt i kroner og øre, og kostnaden på å kjøre bilen. Så legger vi til den PC med strek over, så legger vi til de marginale køkostnadene som du påfører de andre. Det er da S C-derivert. Hva er det i forhold til tabellen vår? Gå tilbake til tabellen. Da tar du den høyre kolonnen. På venstre så har du antall biler per time. Det er det samme som X-aksen. 200 000–600 000 opp til 3000. Så det er den X-aksen. Så tar du bare den høyre kolonnen. Så gjør du om det i stedet for sekunder, så gjør du dem til timer. Så multipliserer du med tidskostnaden, sånn at det nederste er da så mye som 300 kroner. Ja. Ordentlig kø. Og så er det 2670. Gjør om til timer. Gang med timesats. Og da legger du til det som er eksterne tidskostnader til den nederste kurven, som er dine egne kostnader. Så får vi med, gå til kurven, så får vi med da de samlede kostnadene som er i tillegg til de private økonomiske, så er det de eksterne tidskostnadene som du påfører alle de andre ved å melde deg i køen. Da får vi SC-derivert, som er de samfunnsøkonomiske kostnadene. Så vet vi at der hvor denne kurven skjærer etterspørselskurven, der har vi optimal trafikk. Det er X2. Så da går trafikken ned fra X1 til X2. Trengselsavgiften er da T. Den søylen som er differansen fra den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven ned til den privatøkonomiske gjennomsnittskostnadskurven, T. Og så er prisen P1, P2, den er P2, inklusive trengselsavgiften. Da har du optimal kø. Da har du optimal kø. Og fortsatt så har vi kø. Men da har du på marginen internalisert
de eksterne tidskostnadene, de belastningene du påførte alle de andre, og du har funnet den optimale rushtidsavgiften, trengselsavgiften, ved en figur. Det skal dere kunne. Det er da neste gang så går vi i dybden på det å skjønne rushtidsavgifter, og jeg har lagt ut en artikkel som min kollega og meg skrev i Norsk Samferdsel for et par år siden, som dere da leser. Den heter rushtidsavgifter. Den ligger ute. Og så neste gang så vil vi også gjennomgå de andre typene eksterne kostnader, og hvordan en håndterer det i det å internalisere de i transportmarkedet. Da er dere som passer lei. Da er det som passer slutt. Og pass på at dere får med dere denne rushtidsavgiftene som en del av det dere prøver å lese til neste gang, kapittel 5, og så leser alle da kapittel 5 til neste torsdag. Den oppgaven som gruppene da får, den vet dere nå hva er. Jeg skal legge den ut på nettet. Den kan dere bare begynne med. Den kommer på nettet. Da leverer dere den neste torsdag. Og en kvittering, det er bare å lage et referat fra møtene, eller møte, det er opp til dere, som gjør at dere oppsummerer hva som er forutsetningene for at man kan drive aktiv prisdiskriminering i transportmarkedet. Og så skal dere regne ut den tabellen med prisdiskriminering for kollektivtransport i en bysone. Og at dere da har et par sider, er nok av kvittering på at dere har løst oppgaven. Par sider som kvittering på oppgaven. Slutt!